Opp gjennom historien har det alltid vært mennesker som har kunnet gjort det mest utrolige med hester. Folk som forsto hvordan disse praktfulle dyrene tenker, eller hadde en naturlig gave for det, uten å vite hvorfor, og dermed kunne kommunisere med dem. Dette ble gjerne gjort med kroppsspråk og så små signaler at folk sa de måtte hviske til hestene. Dermed ble disse personene kalt hestehviskere. I Norge og resten av verden finnes det dessverre fremdeles alt for lite kunnskap om hvordan hester tenker, lærer og oppfører seg. Håk Kristensen er en profesjonell hestetrener som utdanner mennesker og rehabiliterer hester. Dette er ikke noe hokus pokus, magi eller dyretolkning. Dette er ren atferdspsykologi og forskelig dokumentert kunnskap. Det spiller ingen rolle om du er helt ny eller viderekommen, holder på med konkurranse eller hobby. Hestens hode er det samme. Dette er Håk Horsemanship, en vei til et bedre forhold med hesten din.